Klokka 6 på morgenen. Nei, svart er det. Å, nei, den der. Er det... Jeg bor nok som til, just saying. Jeg skal ikke være død i morgen. Vi kommer ikke kjøre, Mark. Faren kjører deg. Hæ? Faren kjører deg. Til flyplassen, ja. Ja. Yes. Men hva får vi tak i billetterne der på flyplassen? Med, gjennom e-mail? Ja, du har fått mail, jeg synes. Ja. Kan du ta til demo? Nei, bu. Det var Ryberg som spurte om det. Ja, det var bra. Men, nei, bu. Jeg vil ha det med. Ja, si bu. Åh, cancer free sun. Oi. What the fuck? Oi. Det her hadde vært jævlig blitt demo. Fy faen, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvorfor, men det føles som klokka er sånn 4 eller 5 på natta. Den er det. Den er nesten 2. Den er det. Det er ikke langt ifra det. Å, fint, fint. 258 kilometer til den. Oi, ok. Jeg skjønner ikke hvordan du klarer. Få denne svære pungen inn i mål. Det er litt rart, egentlig. Men egentlig, så er det litt rart. Hva? Hvordan er det mulig? Åh, fy, åh, hadde grutattene, hadde gått rett inn. Hvor var det? Ja, ja, ja. Nei! Det er hva slags jente hylet her er da. Jeg vet ikke. Nei! Nei! Skjedde det? Nei, det, eller, det må jeg jo ikke med lenger. Å nei. Please, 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 please! Nei! Nei, nei, åh, er det mulig? Oi, oi, oi. Jeg skulle skita inn til baggen. Så kom han bare til. Nei, var det du? Det var meg. Ja, ah, Mark. Jeg trodde det var Dream Passet, men nei. Nei, gi meg passning nå. Anta. Ja, du har denne, du. Hva faen det ser? Åh, come on! Åh, jeg er så gammel spørre... Se da. Spørre beina. Åh. Deilig. Visst, det var jo bra. Det er bare, det går fint da. Rave og gammel spørre beina. Åh, det er bare kos, det. Det er egentlig litt kos. Men det er... ja da. Det er alltid kos, ok? Men det er gammel bare... Uff! Åh, oh, damn! På jobb i dag så hadde jeg sånn øyeblikk der jeg gikk ut av kontorstolen min og bare...
Är jag som ska kanske köpa mig en gamingstol? Okej. Inte gör det, för du får bara fail del, Jonas. Kolla med nu. Eller visst du bygger den själv? Jag köpte mig gamingstol. Fick jag delarna, skulle jag sätta den i sommaren. Tror du fan mer det sant med fail del. Så jag kunde inte bygga den bara. Men har du köpt? Ja, men jag har den stått. Arne, kan du förklara? Nej, ja, jag vet vad du säger, men så du väntar bara på... Nej, men det är en par saker till stolen som vi håller på att bygga i stad. Så du väntar bara delarna till att komma? Må jag ringa imorgon då? Ja, må jag ringa imorgon och se fucking trash. Men är det där du ska ringa på flygplatsen? Eller i flyet? Ja, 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 det är dig. Nu må du fan med komma med den riktiga skruen. Ja. Sån drit. Och se posten Anders. Nej okej. Okay. Dålig utfört. Så är det kanske skedde med mig och Rivalar. Ja. Jag bara stört av det. Nej, jag sov faktiskt inte. Men jag sa. Oh, ja, okej. Okay. Oj, Mr. Freestyler. Rökte mig inte det för. Oh damn, bro. Nej. Yay. Nej. Så, ska vi lägga oss då? Nej, jag ska inte lägga mig.